Ho, ho! Eller kanskje ikke fjøsnissen sier det, men i hvert fall nå ble jeg så nissetrengt, så nå måtte jeg ut og føle på julestemningen. Ut og snuse litt og se på dette der. Se det fantastiske vinduet hos Rasmus. Det tradisjonelle julevinduet. Her ser du en haug av mine gode kolleger i full sving med juleforberedelsene. Julestemning er rett og slett til å ta og føle på. Oi, sa han. Ja, oi. Det ble litt klass på vinduet. Men, men. Ho, ho.